Leksjon 1. Morgenhilsner. God morgen. Har du forberedt deg til den kommende presentasjonen? Ja, jeg har øvd på lysbildene mine og finpusset talen min hele uken. Det er fantastisk. Jeg vet hvor mye innsats du har lagt ned i dette, og det vil lønne seg. Takk. Jeg føler meg mer selvsikker, men jeg vil fortsatt være sikker på at alt er perfekt. Jeg forstår. Det er alltid lurt å dobbeltsjekke materialene dine og øve på leveringen. Ja. Jeg ønsker å engasjere publikum og gjøre informasjonen minneverdig. Jeg er ikke i tvil om at du vil gjøre det bra. Lidenskapen din for emnet skinner igjennom. Jeg setter pris på din støtte. Det øker virkelig selvtilliten min. La oss feire etter presentasjonen din, uansett hvordan det går. Leksjon 2. Historiske perspektiver. Fortidens økologiske, sosiale eller politiske bevegelser har formet vår nåtid på betydelige måter. Ja, det er fascinerende å se hvordan historiske hendelser påvirker samtidsspørsmål. Absolutt. Den mest utmerkede av mine forgjengere åpnet sin første tale om nettopp dette emnet. Det er interessant. Det viser hvor sammenkoblet vår fortid og nåtid virkelig er. Nøyaktig. Historieforståelse kan gi verdifull innsikt i dagens utfordringer. Ja. Jeg tror at å kjenne røttene våre kan hjelpe oss med å navigere i fremtiden bedre. La oss utforske noen eksempler på hvordan disse bevegelsene har påvirket det moderne samfunnet. Det høres ut som en god idé. Jeg ser frem til å dykke dypere inn i dette emnet. Jeg gleder meg til å dele tankene våre og lære av hverandre. Leksjon 3. Naturutforskning. Sikker? Hva med å utforske en nærliggende nasjonalpark? De har vakre stier. Det høres ut som en perfekt plan. Jeg elsker ideen om å gå tur i naturen. Nøyaktig. Den friske luften og det rolige miljøet kan være så forringende. Ja. Å være omgitt av trær og dyreliv skaper en så fredelig atmosfære. La oss se opp noen stier som passer for våre ferdighetsnivåer. Flott idé. Jeg vil sørge for at vi velger en rute som vil være hyggelig for oss begge. Absolutt. Vandring er alltid morsommere når det ikke er for utfordrende. Jeg gleder meg til å pakke en piknik så vi kan nyte underveis. Det er en fantastisk idé. Det vil gjøre dagen enda mer spesiell. Leksjon 4. Transportvennlighet. Busstasjonen ligger rett over gaten fra jernbanestasjonen, noe som er ganske praktisk. Det er flott. Det gjør det mye enklere å reise rundt i byen. Nøyaktig. Vi kan enkelt bytte fra en transportmåte til en annen uten problemer. Ja. Det er perfekt for å planlegge dagsturer eller utforske nærliggende attraksjoner. Jeg elsker hvor tilgjengelig alt blir med et så godt oppsett. Absolutt. Det sparer tid og energi, og lar oss nyte eventyrene våre mer. La oss sørge for å dra nytte av denne bekvemmeligheten under våre reiser.
Definitivt. Jeg er spent på alle mulighetene dette åpner opp for oss. Jeg også. Det kommer til å bli en fantastisk opplevelse. Leksjon 5. Forsterkning av selvtillit. Du har rett. Jeg skal gjøre mitt beste i dag. Jeg er ikke i tvil om at du kommer til å gjøre det bra. Forberedelsene dine vil skinne igjennom. Takk. Det hjelper å høre det før jeg trer inn i rampelyset. Absolutt. Bare husk å puste og ta deg god tid mens du presenterer. Jeg skal ha det i bakhodet. Det er lett å skynde seg når du er nervøs. Ja. Fokuser på budskapet ditt, og publikum vil sette pris på din oppriktighet. Det er et godt poeng. Jeg ønsker å komme i kontakt med dem og gjøre poengene mine klare. Du vil? Jeg tror på din evne til å engasjere og inspirere dem. Jeg setter pris på din støtte, det utgjør en stor forskjell. Leksjon 6. Bilutleie for enkelhets skyld. Jeg tror det ville være mer praktisk å leie en bil slik at vi enkelt kan utforske forskjellige områder. Det høres ut som en flott plan. Å ha vårt eget kjøretøy gir oss friheten til å gå hvor vi vil. Nøyaktig. Vi trenger ikke stole på offentlig transport eller bekymre oss for tidsplaner. I tillegg vil det tillate oss å besøke de skjulte perlene som ikke er på de viktigste turiststiene. Ja. Jeg er spent på mulighetene en leiebil åpner for oss. La oss se nærmere på utleiealternativer og se hva som passer budsjettet vårt. God idé. Jeg vil sikre at vi får en pålitelig bil for våre eventyr. Absolutt. Det er viktig å ha et kjøretøy som kan håndtere ulike terreng. Jeg gleder meg til bilturen vår. Leksjon 7. Søvnutfordringer. Jeg vet, ikke sant? Jeg har vanligvis problemer med å sovne om natten. Det høres frustrerende ut. Har du vurdert å prøve noen avslappingsteknikker? Ja. Jeg har eksperimentert med å lese og meditere før jeg legger meg. Det er gode strategier. De kan virkelig bidra til å roe sinnet ditt og forberede deg på søvn. Nøyaktig. Jeg vil bare finne noe som fungerer konsekvent for meg. Jeg forstår. Det kan ta litt tid, men det er verdt innsatsen for bedre hvile. Ja, jeg er enig. Jeg føler meg så mye bedre når jeg får en god natts søvn. Definitivt. La oss dele tips og støtte hverandre i å finne løsninger. Jeg er alt for det. Å jobbe sammen kan hjelpe oss begge til å sove bedre. Leksjon 8. Kreativ støtte. Det er inspirerende å se kunstnere over 80 år som fortsatt skaper aktivt, selv om de ofte har vondt når de beveger seg. Absolutt. Deres dedikasjon til kunst viser deres lidenskap og motstandskraft. Det er utrolig hvordan de til tross for deres fysiske utfordringer fortsetter å hjelpe yngre generasjoner. Ja, veiledning og deling av sine erfaringer kan ha så positiv innvirkning på aspirerende artister. Jeg synes det understreker viktigheten av fellesskap og støtte i kunstverden.
Definitivt. Å se kunstverket deres kan motivere andre til å forfølge drømmene sine, uansett alder. La oss planlegge å besøke et lokalt galleri med verkene deres. Det ville vært fantastisk å støtte dem. Det høres ut som en god idé. Jeg kan ikke vente med å sette pris på deres kreativitet og historier. Jeg også. Det vil være en fantastisk måte å hedre deres bidrag til kunstmiljøet. Leksjon 9. Kjære minner. Hun pleide å fortelle meg hvordan ting var da hun var liten jente, og jeg var alltid fascinert. Det er fantastisk. Å høre historier fra fortiden kan gi oss slike verdifulle innsikter i historien. Ja, hun fortalte meg hvordan byen min pleide å se ut, og den hørtes så annerledes ut enn i dag. Jeg elsker det. Det er utrolig hvordan steder utvikler seg over tid, og gjenspeiler ofte samfunnsendringer. Nøyaktig. Hennes beskrivelser fikk meg til å sette pris på historien og kulturen til samfunnet vårt. Å dele disse minnene holder fortiden i live for yngre generasjoner. Jeg er helt enig. Det er viktig å ta vare på disse historiene for fremtidig referanse. La oss gjøre et poeng og dokumentere historier som hennes. De kan inspirere andre til å verne om sine røtter. Det er en fantastisk idé. Jeg tror det vil bidra til å knytte oss alle sammen gjennom felles opplevelser. Leksjon 10. Wildlife Wonders. Området er rikt på dyreliv, og blant pattedyrene er svartbjørn, grizzlybjørn, elg og muldyr. Det høres utrolig ut. Jeg elsker å lære om forskjellige arter og deres habitater. Ja. Hvert av disse dyrene spiller en avgjørende rolle i økosystemet. Absolutt. Det er fascinerende å se hvordan de samhandler med miljøet sitt. Jeg tror det er viktig for oss å sette pris på å beskytte disse skapningene. Jeg er helt enig. Bevaringsarbeid er avgjørende for å opprettholde biologisk mangfold. La oss planlegge en tur til en nasjonalpark hvor vi kan observere disse dyrene i deres naturlige habitater. Det høres ut som et spennende eventyr. Jeg kan ikke vente med å oppleve det førstehånds. Ikke jeg heller. Det blir fantastisk å se dem på nært hold og lære mer om livene deres. Leksjon 11. Tiden flyr. Når du har det gøy, flyr tiden bare av gårde, ikke sant? Absolutt. Det er utrolig hvor fort timene kan gå når du koser deg. Ja. Det er en påminnelse om hvor viktig det er å verne om de gledelige øyeblikkene. Nøyaktig. Tid består av ulike enheter, men meningsfulle opplevelser gjør at den føles lengre. Jeg er enig. Disse øyeblikkene blir ofte minnene vi verdsetter mest. La oss sørge for å skape flere av disse opplevelsene sammen. Det høres ut som en flott plan. Jeg vil fylle tiden vår med eventyr og latter. Jeg også. Livet er for kort til ikke nyte hvert øyeblikk. La oss begynne å planlegge vår neste morsomme aktivitet med en gang. Leksjon 12. Budsjettering for moro skyld. Hvor mye bør vi bevilge for helgeturen vår? Siden det bare er en helg, la oss holde den moderat og budsjettere med omhu.
Definitivt. Vi kan fortsatt ha det bra uten å bruke overforbruk. Jeg er enig. Det handler om å finne den rette balansen mellom moro og sparing. La oss skissere våre utgifter til overnatting, mat og aktiviteter. Flott idé. På denne måten kan vi sikre at vi holder oss innenfor budsjettet vårt. Jeg gleder meg til å planlegge denne turen. Det blir fint å ha alt organisert. Jeg også. Å kjenne grensene våre vil hjelpe oss å nyte ferien enda mer. La oss få mest mulig ut av tiden vår samtidig som vi er smarte med økonomien vår. Leksjon 13. Morgenrutine. Etter frokost kler jeg på meg og gjør noen lette tøyningsøvelser. Det høres ut som en fin måte å starte dagen på. Stretching kan virkelig hjelpe med å vekke kroppen. Ja. Det forbereder meg fysisk og mentalt på hva dagen bringer. Jeg er helt enig. En god morgenrutine setter en positiv tone for dagen som kommer. Nøyaktig. Det er viktig å få tid til oss selv, også om morgenen. La oss planlegge og strekke litt sammen en morgen. Det kan bli gøy. Det er en fantastisk idé. Jeg vil gjerne dele den opplevelsen med deg. Jeg kan ikke vente. Det vil være en fin måte å motivere hverandre på. Absolutt. Her er sunnere morgener. Leksjon 14. Konkurranseanalyse. Vi bør også analysere våre konkurrenters strategier nærmere for å forstå markedet bedre. Ja, det er viktig. Å vite hva de gjør kan hjelpe oss å identifisere våre egne styrker og svakheter. Nøyaktig. Det kan gi oss innsikt i effektive taktikker som vi kanskje ønsker å ta i bruk. Jeg er helt enig. Dessuten hjelper det oss å holde oss i forkant av markedstrender. La oss samle alle dataene vi kan finne og bryte dem ned systematisk. Flott idé. En grundig analyse vil gi oss et klarere bilde av vår posisjon. Jeg er spent på å dykke ned i denne oppgaven. Det kan føre til noen verdifulle funn. Jeg også. Det er alltid givende å lære andre i vårt felt. La oss gjøre det til en produktiv økt. Leksjon 15. Budsjettstyring. Jeg tror vi kan klare oss innenfor et moderat budsjett for dette prosjektet. Det er godt å høre. Det er viktig å holde seg innenfor våre økonomiske rammer. Ja. Ved å være oppmerksom på utgiftene våre kan vi fordele midler mer effektivt. Jeg er helt enig. La oss prioritere hva som er avgjørende for prosjektets suksess. Absolutt. Vi kan alltid finne kreative måter å spare penger på samtidig som vi når målene våre. La oss begynne å utarbeide en budsjettplan for å sikre at vi holder oss på sporet. Flott idé. Jeg er sikker på at vi kan få det til å fungere uten at det går på bekostning av kvaliteten. Jeg er spent på å se hva vi kan få til innenfor budsjettet vårt. Jeg også. La oss gjøre dette prosjektet til en suksess. Leksjon 16. Vulkaninnsikt. Hawaii har ingen vulkansk aktivitet for øyeblikket,
men det er fortsatt aktive vulkaner på 2 Hawaii-øyer. Og virkelig? Hvilke øyer er det? Oahu og Big Island har begge vulkaner som kan være fascinerende å utforske. Det høres fantastisk ut. Jeg har alltid ønsket å lære mer om vulkaner og deres økosystemer. Ja, de har unike landskap og rikt biologisk mangfold som er verdt å oppleve. Jeg kan bare forestille meg hvor fantastisk det må være å se en aktiv vulkan på nært hold. Absolutt. La oss planlegge en tur for å besøke disse øyene og utforske deres naturlige underverker. Jeg er med. Det blir et eventyr for livet. Jeg kan ikke vente med å begynne å planlegge vår Hawaii-ferie. Leksjon 17. Arbeidsstasjonsdesign. Det er en god idé. Å designe en personlig arbeidsstasjon kan øke produktiviteten betraktelig. Jeg er helt enig. Å ha en plass som gjenspeiler stilen din kan gjøre arbeidet mer behagelig. Ja. Det kan også hjelpe deg å holde deg organisert og fokusert på oppgavene dine. Nøyaktig. La oss brainstorme noen ideer for å skape et rom som inspirerer til kreativitet og effektivitet. Det vil jeg gjerne. Vi kan vurdere farger, layout og til og med hvilken type møbler vi ønsker. Ja. En komfortabel stol og god belysning er avgjørende for et produktivt miljø. La oss sørge for at arbeidsstasjonene våre ikke bare er funksjonelle, men også hyggelige å være i. Absolutt. Jeg er spent på å skape et rom som motiverer oss begge. Jeg også. La oss komme i gang med dette prosjektet. Leksjon 18. Avslapping på flyplassen. Vi kan slappe av ved gate før flyturen. Det er en god måte å slappe av på. Ja, og kanskje vi kan ta matbit eller noe for å holde energien oppe. Det høres perfekt ut. En liten matbit vil hjelpe oss å føle oss uthvilt til reisen fremover. Absolutt. Flyplasser har ofte noen gode alternativer, så vi kan finne noe velsmakende. Jeg er enig. I tillegg gir oss en sjanse til å lene oss tilbake og nyte atmosfæren. Nøyaktig. Det kan være ganske underholdende å se folk komme og gå. La oss sørge for å finne et behagelig sted å sitte mens vi venter. God idé. Jeg vil være avslappet før vi går om bord på flyet. Jeg kan ikke vente på turen vår. Det blir et eventyr. Leksjon 19. Hobbydeling. Jeg har nylig plukket opp en ny hobby som er både morsom og nyttig. Det høres interessant ut. Hva er det? Jeg har begynt å lære å lage forskjellige retter, og det har vært en flott opplevelse. Matlaging er en så verdifull ferdighet. Kanskje du kan lære meg noen oppskrifter? Jeg vil gjerne. Det ville vært enda morsommere å lage mat sammen og dele ideer. Absolutt. Vi kan utforske ulike retter og lære av hverandre. La oss planlegge en matkveld snart. Jeg kan vise deg favorittoppskriften min. Jeg gleder meg. Matlaging kan virkelig bringe mennesker sammen.
Definitivt. Det vil være en herlig måte å tilbringe tid og nyte god mat. Leksjon 20, dyrepleie. Ut av lommene mine tråkket jeg ved et uhell på halen til katten, og jeg føler meg alltid dårlig når jeg gjør det. Å nei. Stakkars katt. De kan være så følsomme, og det er lett å skade dem ved et uhell. Nøyaktig. Jeg prøver å være forsiktig, men noen ganger er det vanskelig å legge merke til dem. Ja. Katter kan være lure små skapninger, de bare elsker å komme under føttene. Jeg sørger alltid for å gi ham ekstra kjærlighet etterpå for å gjøre opp for det. Det er søtt. Å gi dem litt oppmerksomhet hjelper dem langt i å føle seg bedre. Sikkert. Jeg vil sørge for at han vet at han er elsket, selv når ulykker skjer. Det er flott at du tenker så mye på følelsene hans. Takk. Jeg synes kjæledyrene våre fortjener best mulig omsorg. Leksjon 21, hardt arbeid. Jo må jobbe hardt, han har mye ansvar å administrere. Ja, og han må betale pengene tilbake til faren sin, noe som øker presset. Det er sant. Familieforpliktelser kan noen ganger være en tung belastning. Jeg beundrer imidlertid hvordan han takler alt, det krever mye styrke. Absolutt. Å balansere jobb og familie kan være ganske utfordrende. Jeg håper han finner en måte å klare det hele uten å føle seg overveldet. Ja. Jeg tror han vil finne ut av det. Han har god støtte rundt seg. Det er viktig. Å ha et solid støttesystem kan utgjøre hele forskjellen. Jeg heier på ham. Han fortjener å lykkes i alt han gjør. Leksjon 22, shoppingtips. Etter jeg har hørt, er disse skoene sanne i størrelsen, så du bør prøve dem. Det høres betryggende ut. Det er alltid en god idé å sjekke passformen før du kjøper. Definitivt. En god passform kan utgjøre hele forskjellen i komfort. Jeg er enig. Jeg hater når skoene føles trange eller for løse etter noen timers bruk. Nøyaktig. La oss sørge for at vi tildeler nok tid til å prøve ting. God plan. Det er verdt å ta seg tid til å finne den perfekte passformen. Jeg er spent på å se hvordan de ser på det. Jeg også. Shopping kan være en så morsom opplevelse når du finner de riktige varene. La oss nyte det og gjøre en dag ut av det. Leksjon 23, sport og integritet. Det er viktig å bli sett i tilstanden til kanadisk idrett siden henvendelsen. Ja, det har vært mange diskusjoner om integritet i friidrett i det siste. Nøyaktig. Canadian Center for drugfri sport prøver å løse disse problemene. Det er viktig å fremme rettferdighet og ærlighet i sport for å opprettholde deres troverdighet. Absolutt. Idrettsutøvere bør konkurrere på like vilkår uten urettferdige fordeler. Jeg er helt enig. Det er avgjørende for helsen til idrettskulturen som helhet.
La oss holde et øye med hvordan denne innsatsen utvikler seg i de kommende månedene. Det høres bra ut. Jeg er interessert i å se endringene de implementerer. Jeg tror det vil være fascinerende å være vitne til utviklingen av sport i Canada. Leksjon 24. Oppdagelser av sparsommelighedsbutikker. Wow, det er utrolig. Da burde jeg besøke bruktbutikker oftere. Absolutt. Du kan finne noen utrolige skatter hvis du tar deg tid til å lete. Jeg har hørt at de ofte har unike varer som du ikke finner andre steder. Ja. Det er som en skattejakt hver gang du går inn. Jeg elsker ideen om å finne vintagerklær eller enestående hjemmeinnredning. Nøyaktig. I tillegg er den en fin måte å spare penger samtidig som den er miljøvennlig. La oss planlegge en tur med bruktbutikk snart. Jeg vil gjerne utforske med deg. Det høres ut som en morsom dag. Jeg gleder meg til å se hva vi avdekker. Ikke jeg heller. Det blir et eventyr fylt med overraskelser. Leksjon 25. Dyreutstyr. Når det handler kjæledyr, må du vurdere godbiter for å gi hunden din noe børster for å stelle ham. Det stemmer. Det er viktig å holde kjæledyrene våre velnæret og velstelte. Ja. For katter har de også mat som dekker deres spesifikke diettbehov. Nøyaktig. Hvert kjæledyr har forskjellige krav, og vi må oppfylle disse. Det er viktig å velge produkter av høy kvalitet for deres helse og lykke. Absolutt. God ernæring og pleie kan i stor grad forbedre livskvaliteten deres. La oss lage en liste over alt vi trenger til våre pelskledde venner denne helgen. Flott idé. Jeg vil sikre at vi har alt dekket. Jeg er glad for å hjelpe til med å ta vare på kjæledyrene våre. Leksjon 26. Treningssamtaler. Hei! Er du også interessert i trening? Ja, jeg vil være sunn og være aktiv. Hva med deg? Absolutt. Jeg har prøvd å inkludere mer trening i rutinen min. Det er fantastisk. Regelmessige treningsøkter kan virkelig øke energinivået ditt. Definitivt. Jeg føler meg så mye bedre når jeg holder meg aktiv og spiser godt. Jeg er helt enig. Det handler om å finne en balanse som fungerer for deg. La oss motivere hverandre til å holde oss til treningsmålene våre. Det vil jeg gjerne. Å ha en treningspartner gjør det morsommere. Jeg gleder meg til å starte treningsreisen vår sammen. Leksjon 27. Strømgjenoppretting. Øyeblikk. Greit, ta deg god tid. Strømmen skal være på igjen nå. Det er en lettelse. Jeg begynte å bli litt bekymret for strømbruddet. Jeg skjønner helt. Det er aldri gøy når lyset slukkes uventet. Ja. Det får deg til å sette pris på hvor mye vi er avhengig av strøm til alt. Absolutt. La oss håpe det fortsetter denne gangen. Leksjon 28. Strukturering av treningsprogram. Hei! Er du også interessert i trening? Dette er en fantastisk mulighet til å lære mer om trening og styrke din egen kropp. Absolutt. La oss håpe det fortsetter denne gangen. La oss håpe det fortsetter denne gangen.
Avtalt? Jeg er glad vi har måter å underholde oss på mens vi venter. Ja. Brettspill eller lesing kan være en god distraksjon under strømbrudd. Definitivt. La oss gjøre det beste ut av det til alt er tilbake til det normale. Jeg gleder meg til å nyte denne tiden sammen. Leksjon 28. Historiske ledere. Ledere som Susan B. Anthony og Elizabeth Cady Stanton ga oppmerksomhet til kvinners rettighetsspørsmål og overtalte mange til å slutte seg til saken. Det er fascinerende. Deres innsats var medvirkende til kampen for likestilling, og stemmene deres gir fortsatt gjenklang i dag. Absolutt. Deres besluttsomhet og lidenskap bidro til å utløse en bevegelse som endret historiens gang. Ja. Det er inspirerende å tenke på hvordan de møtte så mye motstand, men likevel fortsatte å presse på for endring. Nøyaktig. Motet deres minner oss om at å ta til orde for rettferdighet ofte møtes med utfordringer, men utholdenhet er nøkkelen. Jeg er helt enig. Det er viktig å hedre deres arv ved å fortsette kjempe for likestilling på alle områder av livet. La oss utforske mer om deres bidrag og hvordan de påvirket fremtidige generasjoner. Det høres ut som en flott plan. Jeg er ivrig etter å lære mer om deres innvirkning på samfunnet. Jeg også. Det er viktig å forstå historien vår for å sette pris på fremgangen vi har gjort. Leksjon 29. Litterær innsikt. Det ser ut til at vestlendinger som er en del av den litterære kulturen ikke oppmuntrer eller forstår den vitenskapelige revolusjon som følge av ulike historiske faktorer. Det er et interessant perspektiv. Litterære kretser prioriterer ofte narrativ og følelser fremfor empiri. Nøyaktig. Dette kan skape en frakobling mellom vitenskapelige fremskritt og litterær verdsettelse. Ja, og det er fascinerende hvordan ulike kulturer kan tolke fremskritt på så varierte måter. Jeg er enig. Å forstå denne dynamikken kan hjelpe oss å sette pris på den bredere konteksten av intellektuelle bevegelser. La oss gå dypere inn i hvordan litteratur og vitenskap påvirker hverandre over tid. Det høres ut som en fantastisk idé. Å undersøke forholdet deres kan avsløre så mye om kulturell evolusjon. Jeg gleder meg til å utforske dette fascinerende skjæringspunktet. Jeg også. Det kommer til å bli en oppklarende diskusjon. Leksjon 30. Helseproblemer. Noen røyker fortsatt i husene sine, og barna deres puster inn røyken, noe som er ganske alarmerende. Ja, det er utrolig bekymringsfullt. Passiv røyking kan ha alvorlige helsemessige konsekvenser for barn. Absolutt. Det er viktig for foreldre å være klar over farene forbundet med røyking rundt barna sine. Jeg er helt enig. Bevissthetskampanjer kan bidra til å opplyse familier om disse risikoene. Nøyaktig. Å skape røykfrie miljøer er avgjørende for helsen til fremtidige generasjoner. La oss diskutere måter å fremme sunnere levekår i samfunnet vårt. Det høres ut som en flott plan. Det er viktig å ta til orde for barnas velvære. Jeg er glad for å bidra til denne viktige samtalen.
Jeg også. Sammen kan vi gjøre en forskjell.